Vi fortsetter å trakke arrene, men vi har ikke filmet alt, og da fikk vi en... Den var fin! Veldig bra størrelse på. Ja. Vi har fått 4-5 krabber hittil, det ligger nedi her. Og litt flundre. Ja. Her kan du se halv på flundre. Vi har fått 2 flundre. Og det er ikke verst. Da har vi fått litt fangst. Så nå er det bare til å dra videre. Det er tungt det her, så nå hjelper jeg til. Dette er tungt, ja. Ja, men litt muskler. Gratis helsestudio. Fikk vi denne enorme krabbe? Den er nok mye mat i. Den gir vi til han da Jan i kveld. Da blir det nok han mett. Kan du ta ut meg en gang, så han ikke fyrer til meg? Ja. Så kan dere få se. Se der, ja. Der var det. Ja. Liten krabbe. Ja. Nei, den vil ikke vi hoppe. Den gjør vi sånn. Ja. Da stopper vi opp og drar videre. Da fortsetter vi også.